Ja, da sitter vi her på tribunen og fryser. Erik Botheim, ja. Litt kaldt i Bodø fortsatt, selv om det er sakte men sikkert drar seg mot seriestart. Jeg regner med at du er veldig klar for at serien skal komme i gang nå. Ja, jeg er gira. Veldig gira for å si sånn. Så nå gjelder det å gjøre seg klar til å starte serien og begynne godt. Ja. Du har vært uten noen treningskamper nå på grunn av skade av han. Hva var det egentlig som skjedde i den, på den treningen her? Nei, nå er den mye bedre og jeg er tilbake. Da er denne fingeren her som fikk kjørt seg. Ja. Godeste Hugo som klarte å knekke den for meg. Så, men det, var ikke, det kunne vært mye verre. Jeg var en og en halv uke på sidelinja, mens det, nå er jeg klar. Ja, det er bra. Du er klar til seriestart ja. Søndag altså. Ja. Du er jo ny i troppen. Kommer inn i et lag som gjorde det ekstremt bra i fjor. Jeg regner med at du gleder deg til at alt kommer i gang her, og man begynner å spille om poeng, og alvoret kommer. Ja, absolutt. Jeg gleder meg veldig til å begynne å spille, og begynne å spille tellende kamper, spesielt. Ja, rett og slett gleder meg veldig. Mm. Du har hatt noen år i Rosenborg, der du slet litt med spilletida, så var du på utlån i Stabæk i fjor uten at du skåret noen mål for Stabæk. Hva er det som tilsier, Erik, at du skal skåre mål for Glimt, og at det skal på en måte løsne for deg ordentlig nå i år? Nei, det er jo, må jo legge ned arbeidet selv. Finne ut av hvordan jeg kan komme i god nok posisjon til å få avsluttet, for jeg mener jeg er en ganske god avslutter. Så det handler om å komme seg i riktige posisjoner og alt sånn. Og så har det jo, forhåpentlig så passer den spillestilen her meg mye bedre. Så får vi bare se. Du, jeg og du satt ved siden av hverandre på benken i en treningskamp i Spania. Mm. En kamp som helt 11-1 til slutt her. Du sa til meg at du skulle score, og det var vel det siste som skjedde i den kampen du fikk et mål. Men når vi satt der så pratet vi litt lag, og da virket du ekstremt fornøyd med å komme til Bodø og til Glimt. Hva var liksom grunnen til at du endte opp her og er så fornøyd med det? Nei, jeg trengte en klubb som ville ha meg, først og fremst. Og som tenkte hadde trua på meg og alt sånn, og i tillegg til spillestil, jeg tror det her passer meg veldig bra, og det har jeg hatt en god start, skåret noen mål i treningskampene i Spania og alt sånt, så nei, rett og slett totalpakken, og så hadde jeg jo en kompis her oppe som anbefalt meg også, så det var egentlig, når jeg ble frigitt, så var det egentlig ganske klart for meg hvor jeg ville gå. Du, akkurat nå da, hvertfall når dette blir spilt inn, så er du vel per definisjon den eneste spissen i troppen. Vegard Eiko Moberg har vikariert litt for deg når du har vært ute med skade. Nå Kasper Junker har reist. Vil det, føler du på noe press på den måten? Hvordan? Nei. Er noe ansvar på deg? Nei, det synes jeg ikke. Jeg føler ikke det. Jeg prøver, føler egentlig at det er media som prøver å få det til å virke som for han. God historie hvis det går bra her, på grunn av Rosenborg slapp meg og alt det der. Og situasjonen når jeg signerte her var jo at jeg skulle konkurrere med en som hadde skårt 7 mål var det, forrige sesong. Så jeg har ikke hatt noen forventninger om å komme opp hit og på en måte bære laget. Jeg kommer hit for å bidra med at laget skal bli bedre. Og hvis laget gjør det bra, så gjør ofte jeg det bra. Så det er en sammenheng. Så jeg føler ikke noe press på at jeg skal komme her og bære laget, overhovedet ikke. Det er ikke jobben min heller. Jeg skal komme inn her og bidra til å prøve å få laget til å bli bedre. Men Bodø-Glimt har jo de siste 8 sesongene cirka vært ekstremt god på å utvikle spissa da, så det lover jo veldig godt. Jeg regner med at det også er med på å bidra til at du selvfølgelig ønsker deg hit, men at det er en fin motivasjon inn i denne veldig viktige sesongen. Ja, absolutt. Det er jo det er ikke noe å legge skjul på at de har vært gode med spisser, men samtidig også er det ikke sånn bare at det er å komme opp hit og tro at da blir alt herlig. Liksom. Du må jobbe knallhardt og jobbe strukturert og målrettet, fordi ingenting kommer av seg selv. Det er ikke bare å spasere nær og score mål og tro at alt kommer av seg selv. Fotballen må du prestere i nuet, og det, som sagt, ingenting kommer av seg selv. Du, jeg vet ikke, fantasy, spiller du fantasy? Ja. Ja. For det er jo, jeg merker det sånn rundt omkring i fantasy-miljøet, så er det, der er det kanskje mange som legger litt press på deg da. Ja. Så for at du skal samle poeng for ditt lagene sine.
Har du satt deg selv inn på laget? Ja, jeg har satt meg selv inn på laget, men jeg synes jeg meget overpriset. Så, ja. Hva koster du i spillet? Nei, alt for mye. Ja. Jeg kan ikke skjønne at den prisen så høy. Men jeg har i hvert fall meg selv på laget mitt da. Kan vi få et lite innblikk i laget ditt ellers? Hvem har du? Solbakken, ja. Solbakken. Og så må jeg ha Hugo, for hvis ikke så blir det dårlig stemning hjemme. For dere bor i laget nå, så. Ja. Jeg må ha. Men har han der på laget da? Jeg vet ikke om han har satt opp laget sitt enda. For, kan det bli noe hvis han har en bra passning og du ikke setter den inn, blir det dårlig stemning på fantasy? Ja, da tror jeg det blir dårlig stemning hjemme hvis han spiller meg på blank gold og jeg bommer. Så tror jeg det blir dårlig stemning. Ok, hvis du skal anbefale noen spillere da, sånn som jeg som er litt, er dårlig på fantasy, hvem bør jeg ha? Jeg tror generelt i Eliteserien. Ja. Aaron Dunham synes jeg en meget god spiller. Tror han kan være god for Vålinga i år. Emil Seide. Tror jeg kommer til å gjøre det veldig bra for Rosenborg i år, så jeg tror de to kommer til å sanke mye målpoeng. Ja, ok. Men det høres ikke ut som det er så mye penger igjen til andre spillere etter. Nei, det er ikke det. Men hvis du skal ha en enig, så vil jeg godt få en av de to. Ok, ja, veldig bra. Du, vi gleder oss selvfølgelig veldig til å se deg ut på Aspmyra her, og håper jo at det etter hvert kan bli folksomt på tribuna nå. Du var jo her, det kan vi jo snakke litt om, du var jo her med Stabæk i fjor. Det var jo en veldig artig kamp, det ble mange mål i den kampen. Hvordan var det å møte det Glimt-laget som spilte fotball her i 2020? Nei, det var tøft. Skal ikke, det er jo, ja, det var et ekstremt bra lag som rett og slett, vi ble kjørt over, hvis vi kan kalle en spade for en spade. Vi ble kjørt over, så det var tøft. Så forhåpentligvis kan man få samme følelsen, bare at du er på det riktige laget. Da. Men som sagt, ingenting kommer av seg selv, og bare fordi det gikk så bra i fjor, betyr ikke at det er en selvfølgelig at det går bra i år, like bra. Du må jobbe knallhardt for å skape gode prestasjoner. Og det gjør du? Ja, jeg prøver i hvert fall å gjøre mitt beste. Du, helt til slutt, Erik, Tromsø i første serierunde, det er jo et lag du har skåret noen mål mot tidligere. Har ikke alle elitseriemålene dine mot Tromsø? Ja. Fire stykk? Ja. Ja. Blir det flere av de på søndag når Tromsø kommer på besøk? Ja, forhåpentligvis. Men det viktigste laget er at laget tar og gjør en god prestasjon, og at vi kommer godt i gang, det tror jeg er viktig. Så forhåpentligvis kan jeg få bidra med noen mål og alt sånt. Men det er ofte, kommer ofte med at lag gjør det bra også. Så jeg håper at vi kan spille god fotball fra første sekund. Hvis du, la oss si at du skårer ett mål mot Tromsø, vil det være rekord? Vil det være den første i historien som har de fem første målene mot samme klubb? Det virker jo. Jeg tror ikke det er mange som det må vi sjekke ut. Ja, det må vi finne ut av, faktisk. Det er litt kult. En kul rekord å jage. Erik Botheim, tusen takk for praten og lykke til i sesongen 2021. Takk.